Ja, vi hade börja med en bön. Färg himle, vi tackar dig för det. Att vi kunde komma samman här om årtut. Tackar dig för det här till årtut som bryter allt. Tackar dig för sövan och bräckvad östne. Ta att du släpper in i livet och här så bröjtas vi hit och så bröjtas allt här. Familje och samfäll och allt här. Vi ber om att vi må så upp till trynnare. Känna vedtrynnare, känna kärleka trynnare, känna vad du inte vi och det bästa. Signa så löten till oss, signa samkomna här. Signa samkomna runt om landen här. Signa badtrynnare här. Signa till råhan styrande. Vi lägger det in i händerna och tackar till her. Jesu namn. Amen. Ja, även kongarner, eller två rujkene, eller att rujkene sintrast. Og hva betyr det? For det første, for å skilje Bibelen, for å høre lese Bibelen, så må vi ha et iveligt i hva det for noe. Og vi leser jo akkurat Bibelen, eller her førskå, vi bruker et ord som heter hushalt. Det vil si at vi deler Bibelen sånt i imisk tøyer hushalt. Dispensasjon, som vi leser da ut av den enske, til en par, eller hos god virkar til ibiska tøyer. Og så nå har vi først, som at vita, og et gamla testamentet og et nødja testament. Og så kunne det deilast oppfattene i smarre bitar, og så er det profetiska, og hvis vi ikke har lydselig å teka hva vi leser, det loven av å lese, det nøyene, det samkomne av å lese, det Israel vi leser, eller hva det vi leser om. Så blir det ofte en fløtja, og det er kanskje en høvesgrunn for at Bibelen er så misskilt og misbrukt til folk som teker det opp i håndene, de bruker det ikke rett. Det som vi eldre kan bruke skille godt og en knuiver og alt, men det kan også misbrukes. Og så er det for årgås og metal ofte misbrukt. Og høvest kanskje grunnen for det er at det skiljer ikke årgås. Nå tar vi det her om kongene, eller til tøyerskøy. Og til tøyerskøy fra cirka rundt råkna. Hvis vi begynner vi en høvest tøyerskøy i Bibelen, hvis vi sier at mennesker var skapt for det, hvis vi bruker Kristi føying som 0, så sier at mennesker var skapt 4000 år fire Kristus. Og da er det opp 2, og 2000 år fire Kristus, da var det Abraham, og så da er det opp 2, så 1000 år fire Kristus, da er det kongene kom. Og så er vi til det, og så har vi haft 2000 år vi en nøye tøyer hushalt, her nøye virka. Og så er det så 1000 år etter, hvis vi drokta vi en sappasbøyla på 1000 år, og til 1000 år ryk. Jeg tror det er en anfallt oppdaling, men også i oss det er en oppdaling som passar oss den vel inn i skriftene. Konganer, som vi leser i kongabøkene, og leser i krønkbøkene, særlig å ta inn på bøkene. Vi leser også den samme spørsmålet med 10-4 konganer. Konga rujtje, eller henda tøyen, til skriva så utrolig nek under på Bibelen, til skriva metalega kapitler om det. Og bøker i det gamle testamentet, og profetene i det gamle testamentet. Så årgods er fyllt av sned som heter konganer. Og til så stort tøyerskøy, til bare fra 1000 rundt råkna, 932 Krist, og til 506, eller man kan si at godt 200 år fram, til 600 og et eller annet, 622. Det var de meste kongene her, en 12-15 konger, og så kom av langer en 6 konger, 6 konger 3 til 506 fors, 4 Krist, det er minne enn 500 år, kan man säga. 200-300 år leser vi om kongene. Til kongatøyen. Og i hese kongatøyene er alle profetene som øysene profeterer i kongatøyen. Det er forferdelig nek skriva, øyelig nek skriva om å lyte tøyerskå i Bibelen. Og kvitt det. Og det er alltid vært en fløtja å lese kongabøkene og å lese krønkbøkene. Tog at du til så en navn, og som navn gang 8, som har i Europa 4, i Europa 17, og nær det var konger, og så ivelappet det en sintor,
og tar du endelig finnes til nøkkel på plass opp det at ha, nå er 8 det er Østresrujtje der i Norge, og Jodarujtje Sjore, og så blir fløtjen opp alt større, og så kommer profeter, som profeterer til imiska tøyer, og det blir veldig større fløtjen, du klarer ikke alt dette grafisk fra hver nøren, og du kiler på det. Men iver ørna, tar vi lese etter kjøttet i jøkken, og ikke kanskje ha så godt tek av det, så lærer vi så å metelene av personlighet. Det var cirka 20 konger hver rujtjen, og det var 4 personer, personligheter, som vi leser om. Og disse personlighetene er så utrolig imiske. Og alle disse personlighetene lærer oss nekka, og også hvordan god virker jakten og vi disse personene ble positivt, ta det gjør det retter, og negativt, ta det ikke akta god, og så også kommer profetene inn, og vi sier hva disse profetene tåser om, og det er samtidig ikke ser. Så vi lærer å metalene, og det blir mer avhverst, mer vi færre inn og etter. Og jeg var ikke kjenne spørninger nå om hva vi skulle spille noe annet om etter. Hvis det var spørninger, så bare spille. Jeg kan ta på å begynne vi hver begynner jeg hette tøyrujtje, et eller annet, så var det evne hver sjakon, det sintra er rujtje, det var sintra sånt, hva begynner jeg til? Man kan si at det begynner i 1922 i Europa, men det faktisk passer ikke ordentlig. Hvor kommer rujtje? Spørningen er hvor kom det? Det begynner vi faktisk, hvis man sier god vær konkurtører, og tar Abraham kallar ur Kaldea, cirka 2000 år fyrir Krist. Og så kommer folk, Moses kommer kanskje 600 år 18 år, og 1400 her og dag, og fyrir Krist. Og god er så konkurtører, god er av trånen, god sier hvordan skulle bytja tempelet og tabernaklet og alt det der, og lovene og alt det vi leser i Mosebøk. Og så tar vi liv i Mosebøk der, vi kommer inn i Josfa, og vi kommer inn i for en løsning kronologisk av Bibelen, inn i Josva-bøk, og det var nå er kommet inn i et nytt land, og god er fremvis konkurtører. Og god er givet dem lyftet, hvis han var konkurtører og tar bakt seg for honom, så skulle han sikta det. Men så hender det ikke. Så er det Samuel som er profeter, og disse profeter Samuel, folk setter opp mot Samuel, og sier vi han, men vi skulle ha kong, det er samme som alle hine tjauene. Og ta for Samuel god og sier god, det jeg vreka med, det vil ikke ha med måra. God sier nei, det vil ikke vreka til, det jeg vreka med, det vil ha en annan kong. Og her byrjar konga snatje til jødlen. Ta høtte god til kong, men tar seg alt hine rundt om åkken, og ta vid byrginne hitja rundt om åkken, hvordan det er rundt om åkken. Og vi skulle samanlokta av alt hine, ta gongta nyrett. Ta ha langt og vent egin fra god og nyrett. Alt hine var kong, og det er ikke rundt om oss. Vi slår oss kong. Det var ikke atlan jo god. Og lærer jeg oss der, sjalt om god er atlan. Atlan A, og hun er alltid nummer 8 god. Alltid nummer 8. Men så kan gå for god til en atlan B, og si, ok, til vil jeg ha kong, og vreka med, til at nei, til skal få en kong. Og så kommer god inn at torra støye, kan man si, og for å gjøre dem en kong. Nok så løyer det, ja. Og den første kong det finnes Saul, som var en antikong. Spørning om man var frelst. Da sutt jeg, det var vi skulle at det konger dem, ja. Men Saul ble konger, og at han kommer han utvalgte konger, nummer 2, til David, etter Guds hjerte. Og så som han kviva David fram om Saul, en konger, en person etter Guds hjerte. Hvor er mennesker etter Guds hjerte mer enn noen andre, og det har akkurat som en natur. David fall djupt og sint ved Batsub og Urias og onkel Ørnøst. Men det som David gjør det fram om Saul, at han engret og gikk i seg selv. Saul gikk ikke i seg selv, men skilte på folket da sinten kom inn. Han eimukt seg omkant og inn. Han var høtte i folket, og han ble via over høtte. Han lät ånga det god för hötte, men David boktes. Så var David konger, og god er øyne sagt at det var kong, så skal kongeren
sätta sina tjatikon till i herren. Han ska ta dötterna tjatikon i hoffe och de skulle träla för kongen. Det är god sagt. Det är nog få. Det är få att det som be om. Det är väldigt varligt, vet du. Vi kan godt be god om akkurat, han gjør det. Vi så ikke øyemørsen er god gav oss til falskene. Det vil ikke ha ta manna og morgen, manna, kvendt det. Vi skal høyre på ta manna. Og det er verdens beste for øy. Jeg vil ha kjøtt. Så skal jeg til for kjøtt. Til for sånn kjøtt at de vamlas og sputja. Så lærer vi at god har plan A, som er alt det beste. Men så kan han godt si, ok, jeg badger meg og ser mine artikler støye, og nå skulle jeg få det som du vilja. Og de finner kong, og kongeren var ikke planer A til god. Det var god for å ta støy. Og hva hendte? Nå tar jeg den tredje kongerkjemmer, soner David, Salmo, som var avvisast om honom. Det stender han avvisast som er livet, og er med til klokker. Han skriver han og trolig skiljer godt han skriver. Han skriver han om kvinnerne, og tjonaleie, og ta beste i ødlån. Han fall totalt ut. 200 koner, 300 tjakoner, og det var en fløt av en æreverdsjon. Og ikke bare til, alle disse koner som leser vi, og hvis nå vi er inne i ham, og hvis vi slår opp i 4 kongabøk blir det her, ja, 4 kongabøk, kan man si, kapittel 9, og i 4 kongabøk 9, her leser vi i iveskriftene, Herren åpner seg oppåt for Salomo, hyran for bojer fra Salomo, og det han gjør samarbeid her, og Salomon har skip, det er jekkon øyelig godt økonomisk, og så stender det i kapittel 20 i skriftet her, drottningen i Saba vidtjar Salomo, rujtjut om Salomo, så han var begge vysor, han var ryker, han var omedelig signaver, han har byggt tempelet, det var fantastiska Salomos tempel som ikke under tempel kom nær namnet, og alt det her. Men kvært, og i ødelig der kongen som så lovande ut, han er tidlig sinene, han er døtrene i Israel. Han har, nå er det ikke ferdig tvinninger, han har tidlig til, og han har lagt skatt av folk. Hvordan klarer han å bygge dette tempelet? Hvordan klarer han å ødeles godland? Hvordan klarer han å bygge sine egne hød? Hvordan klarer han å bygge en flott borg til drottningen? Hvordan klarer han alt det der? Det var vi at teka skatt fra folk. Han har tidlig skatt. Og folk var kua. Jeg leser det, kommer inn av 17. Men så, Salomon, hva hendte vi Salomon? Nå har vi planer at jeg god til å være hans konger, men nå er en annen plan å komme inn, at det nå er god givet om til at jeg vil hava kong. Saul var konger, David var konger, og det gjør, og nå er Salomon konger. Så tok man tatt det nå, for det ganger at påstå vei, nå var det finnes tempelet, og det var kommet inn innan Guds atlan vi atlan. Men hva så hentor? Til det alle disse koner som Salomon heier, hvor hans nekka koner, før hadde nekka koner av prestige, kan man nesten si, av rujtjer. Ja. Og det er særlig en æregrunn, at hvis han giftes ved en egyptiskare drottning, så ble svårskap, så styrste han rujtjer. Og det var en høvestinge vi gifte der. Så gifte seg inn i ære andre rujtjer, for å styrke sitt rujtjer. Men hvor han så 200 koner, her var så 200 rujtjer, og hvor han 300 tjakoner, ja, det er bare så lett ut at vi skiljer det ikke det, hva det er, han heier det. Og hesar konene, det var jo imenska stedene fra, det var jo Egyptalandet, og vi visste hvordan det skal gå til Egyptalandet via som kolven og alt sånt her, ta i godkolven og ammonitter og alle stedene landene rundt om her, og assyrer og til store landene og norrafri, alle stedene har en tid koner, alle stedene fra. Og hva hendte hvis koner? Det her blir ikke, hvis man sier, troskiftiger eller konverterer her i og til jødadom. Nei, det er fortsatt nekvar av sånn, hvis en ekne godstyrka. Og enda bygde Salomon tempel, altså avgoda tempel. Det er for så lengt at koner hans, som han skulle dyrka god sama vi, der fikk han inn i fettla til avgoda dorska. Man skilte ikke at vi mennesker er så lengt ut. Vi ødler så sikning fra god til ødler stedet oppleva papi hans har samlet rujtdømme til at han skulle bygge tempelet, og at det er ordentlig glorifiseret fantastisk med. Men han fall, og fallet var størst,
Och tar det god och tar det vi kom in att här och ändan av kapitel 11 för det kom ändan av kapitel 11 här ständer i beskriften av för det kom på 11. Konor Salmos vers 8 så ständer är god att du ska hansara. Och så ständer Herren røyser hon upp motstånden och så ständer Salmo dør. Du kongarrike fra David och till Salmon ändan där gott 100 år, 120-130 år. Och till här och stort tog jag ska och vi läsa neck om det Bibel och framför vi ska lära något av det. Och det viktigaste skriftsteg tar vi till ett annat som gärna säger. Vi läser upp Ron Brown 15 allt det som Aure skriver också till lärde så vi tål och trösta skrifterna geva skulle ha varit. Alltså allt som skriva i gamla testamentet givet också till lärde. Minnes till detta allt som skriva i gamla testamentet vi skulle lära av. Och hvis vi inte lära av gamla testamentet vad skulle så lära av? Och till alla in i det, alltså vad ska vi där bruk för gamla testamentet? Vad ska vi göra vi Abraham och Moses tar dejer för 2000 år sedan och 4000 år sedan och alltså kan bruk för oss när vi där bruk för att uppleva god och vi där uppleva vittna för Herren och vinna människor allt det här vi där tydligt här och jag tror värre inte länge har det man talar om det och använt han om det så att det går så orgos tar vi läsa så Hosea säger att han säger folk mot gång till grund där då det är inte kunskap. Så det viktigaste för oss att vi stannar och lära oss av det är att vi lära av fejlen och stress det vill det vara. Vi har spinat fast när kong. Vi lär av fejlen Davids och Sauls och Salmons. Vi lär av fejlen för att vi inte skulle gå detta till samma att vi är samma tillfälle, samma blå som Paulus tog sig om Areopagus här i Aten. Ödligt det samma, vi är inte brott. Men nu dör Salmo. Och god till röst och nekvar motstå män upp. Hon hittar det finger Guds alla vänner. God röste motstå män upp. Hon sitter kom Saul missluckar konkur. Och så typ David utvalda gode fyrmynten av Kristus, ja. Alltså David, han läser det, ja. Och tar pärtständer och prätkar Apostelsen 2 och pinsa det. Tar sig av huset Davids, han skulle röjsa upp. Ja. Så David var konkurren. Och hvis nu han Salmo skulle bygga templet och folk kunde vända åter till att god blev konkurren. Men det som hände motsatta att han får bra långt nyår och i människans plan är god ser ut som god att det bända upp att åter till godstyrkan men det blev goda dorska. Och så kommer vi in i kapitel 11 för det kommer att läsa några verser. Ja, det spår vi ska läsa det här. Hur långt skulle vi ta det så en lätt att rätt? Ja. Alltså jag kan tänka mig att jag gör några planscher här för lag vad det heter. Det är evigt här i konkarna. Och heter konkarna vi kan hitta efter det och det syns då. Ja. Kommer det? Och nej, vad ska jag? Nej, det är också man kan slakta det ljus fram, ja. Jag måste förstörra det så det blir det. Blir det ljus här? Jag kan också sätta skärmen. Ja. Så sa han nu. Att här kongar Israels. Och då har vi inte gjort bara en teknik i Rikker. Vi tittar alltid på Bibelen. Då måste vi väl ha det här teknik kort upp. Men Israels rike, Palestina det är speciellt så att säga. Från Betel och Soretter till Sorrike. Att ta kalla det från Beersheba till Dan. Det var allt Israel från Beersheba till Dan. Beersheba var hela Sore. Juda 8 Sorpartner. Och till det har hötten och klunta. Och halta Sore. Det var Juda och norra för Efraim och hade kommit land för bort suntor.
Her så var så Judarøyke, og alt norranfor her, til 28 år, til var Israel. Og tar blev så cirka 20 konger her i Israels røyke norranfor. Og tar blev en nødt og imskar atter som kommer styre hesson. I vil ikke gjøre nøkelunta, hvis vi hittar kjøtt i jøkken, tar kongen som har livet her i Israels røyke nå, skossmalet kjadamon, vi er stått og grøyt, alle kongene var alle kongene her, så det var under. Alle var under. Det var utrolig løy at alle Israels konger skulle være under. Og så leser vi hver eneste konger, så ikke gosse andre han var. Og så jeg vi at en konger rådde bare i 2 år, og det rådde så stort sommer. Og rådde bare i måned. Men så tar det bare rått lunch, og så var det øyelige graverende til Europa, den første konger, den første. Og til å lære dere øyelige hva han første gjør. Og det er ofte at vi leser årgods, at da vi så ikke det første, ta så ikke det minste. Og det minste var ofte første jøkken, tog verre. Så tar vi sånn, han var første konger i Israel, rydde noen, tar man 18 år etter, og han mynte i alt av jøkken. Til å komme inn og ha mer søvn av sånn, og til han fram som en av personen. Men så også man sånn, hver var han første kongeren i Israel? Saul. Og en andre konger. Han lustet ikke et god. God sier, jeg profeter vi han, luttene mer enn offer. Du vil ikke luste etter, men du vil offre alt. Og til mynten av rujtjen, at det her så første mauren i Europa konger, han nevnt, du kan nevne det bare nå, han nevnt mer enn 20 ferner nye tjokken hentene. Og her er 20 konger nesten. Og det stender omvendt her i Europa, at det tar livet i som og sinton som i Europa. Jeg tror det. Og det var skossmål av vink, at en konger var brygjøver, og tar livet i som og sinton som i Europa med gjørst. Og så det er inn akkurat nå. Hvis vi er inne i Europa, eller kvært, hvordan jeg levde, han sa rævlig sinter. Han tar under kongen der, nummer 8. Og så er det også det hva samarbeid hadde av Jota. Det tar var jo brøvre, eller sistra rujtja, det er så rujtja og norrujtja. Det tar var brøvre, her var det hver som kong. Men det hadde alle nesten, åttan undantek, strøy og krutj ved Jota. Så her så jeg at atter brøverskaperen som burde være, som man sier positivt, brøverskaperen var strøy og klammer og alle av en jakt. Men det var 2 konger som hadde samarbeidet, gusser 2, til å være sinte og andre høst. Men til Akab, og en av de andreste kongere, han er samarbeid. Og så sier man, gusser, hvor vil han samarbeid så andre konger? Og til atter det her som ligger ute, at for å styrke tog til rydtje, så gjørst du til at du fortsatte pressade, så først du hjelp ångsten. Og han fylte Jota. Og Josafat, kona Akab, minnes hvor hun var, det var Jezabel. Hun var her norr fra Tyrus og Sidon her norr, hvis du sitter korset fyrt og utmøter mye levn, helt her norr. Her var Baal-dyrskerne brev her oppe. Det var en sjøferdende sjø. Akab er fyrt kona norr fra Jezabel. Hon var den antaste mennesken som nesten Elisio. Og døtter henne for en rettvisan gåan judakong til å bli gift. Rævlig svårskap. Og hvis ikke god helt hånden i Josafat, så har Josafat vært deg. God bjørkaren. Og til dette samarbeidet, kan man si. Ja, det er litt mer enn samarbeid. Ja? Men vel at han, vi skulle slett ikke gjøre samarbeidet hvis det enda vi brøver okkara, hvis det enda til at vi må vende oss fra god. Han lærer oss også noen ting.
Och så men så är det att det har krutch, men så frior i stand här nere i länderna. Och så ända Ruiche i 1922 tar jag Salmanasser, Assyria konkur. Assyria ja. 22 från 1922 är det 220 år, men till imist och att Paulus skriver om till Galaterbrevet om att töl och det är banar 4 år. Som en bana det är 200 och halvtrus år hade töjar ska göra. Men lugga mycket och till nästa skriva upp och ner om att men hade ganska mest samtrum att det att Salmanasser kom och 22 här och tog så Israel rike alla bunkan och det var alltså bojen här norra för Betel norra för Israel alla bojen här och det var utbud Samaria och där han tog allt det falske och flyttade norr till Syrien så tog han fast för Syrien och flyttade in i bojen här och så tog han präster och sätter där in här det blev en flöt av en och ta Jesus kommer så sex år efter ta har vi det som samverjar som en blandning av jöton och höntningen och tog var det jötan vill inte vi samverjar göra och tog skilja vi sövna från Jesus alltså samverjan alltså höntningen och samverjan det var samma bas men vit Israel Guds utvalda folk ja tog får vi alltså här förklaringen att det tar vill inte göra att ta för oss ord så gick det omvänt för inte in Samaria som skjuter alla men Jesus för han vägen och här mötte jag och Johannes 4 hinner samverska kvinnor vid brunnen och han säger gemar att dricka och han är i samfälla vi samverjar han är i samfälla vi dricker som krockor som kvinnan dricker han tar sig med kvinnor allt detta så negativt för jötonen men Jesus breit alla regler till han har kommit till en bortervist och säger av huset Israels. Så heter förklaringen på det. Och vad annars säger heter det Stauron Ruiche Israels Ruiche till norra Ruiche nästa tid att spela om. Är släkt så väl själv in i alltså är du släkt kongress något annat. Och man då näkrar man känner näkrar till att det tar så graverande det där. Alltså Akab känner man och jag så Europa han är nog så känd till jag och hur andra tar sjukt och ganska och Joas och det här är då men vi ger oss lite via vi talar oss lite om konkarna och det är så jag vet men vi lär några person så går han bara till konkarna och Juda. Ja. Hette kongen Juda. Och jag har sett så aldrig år. Ja, här är det. Här så kongen Juda. Här så jag så kongen ner här rätt ner. Och här går så gamla då var som var helt uncher så Josias ser 8 år gammal blev kung. Men han var en rätt kung. Och så hur ska han 8 eller vad kan 8 år gammal dronker bli kung. Men god vakt han upp på den Josias det så jag då ut från några ting som kommer nå. Och allt den andra man ja det så jag tar det och för oss uncher några nå. Och går sen år över kongar och vi stäcker Josias efter han var 1 år. Och så är det här skossmal det här va. Gosse gammal alltså gosse alltså var det under eller gosse ja. Och här talvar här att det är så jävla vad vi det hitchas bibel och böcker och concordance och imsla och så sucha det så imska talvar. Så det inte häftigt det så näck på här. Men här han gosse rätta konkurrent 2 4 6 8 konkar som är då rättvisor ja. Men kanske tar väl inte näck va. Asa var en konkur som var en god konkur och Josafat ösne
Jo, att det är onkel som skrävar oss inte i kvar Gustav Vauro om det var och onkel som sätter det upp skriver om att det var dåligt rätt. Alltså det var inte rätt men dåligt rätt. Det kan ska det rätta. Manasse var en rejäl antigång, men han omvände sig när han var gammal. Och så det är bär men störst sett kan ska kunna säga runt rockna var 5 till 8 kongar och Jota rättvisor. Resten av henne 20 kongar var antr. Och det så hit rujke och Jota rujke till bär hålta sore till från såna för Betel och så i Jerusalem faktiskt det är Bersebasur till öst för oss Louis till öst motlar norr. Men tar helt väl ut Judarich. Och hvis vi så tar hur det kongar var tillsammans, här var det 20, och så är det alltid till da vi kom inn at de sørste kongene, og har blandas og skjermen. Men vi ser rundt råkna 4 konger, ganske nødt til det, og Juda og Israel. Og rundt råkna 5 ratterkonger. Det vil si, prosentvis her var det 35 som var avrattviser. Og en 5 som var ratter, og i konga togjen. Altså, hva er det lærer oss ned? At man kan si at det er så negativt å lese. Og tog hevet ut at du leser profetene. Det er annet å si om det her, nå er bare noe hit til jeg nå. Jeg så skriver attast her, når der her var, hva du kan lese om der, og krønikbøkene og kongabøkene. Ja, så annet, det er at det er i krønikbøkene og kongabøkene. Altså, hvor leser vi somme ting i krønikbøkene og somme i kongabøkene? Hvor gjør det? Og det jeg har en øyne gav mynd av det, hvor vi leser det, hvor vi leser det. Her skjøtter vi månen av bøkene. Samans bøk og kongabøkene, det er kongelig royal, det er kongelig bøkene. Men krønikbøkene, det er mer at det er prestalige i Israel. Og profetene, hur du hører, det er om profetene selv. Ja? Så oppdagelig kan man si i graven er, hvis du kan lese kongene og søvnene til kongene, så har du kongabøkene. Ja? Men skal lese om godstyrkene og imot til prestene, så leser du det i krønikbøkene, og skal du så lese profetene, du tar kommer jo inn i baven, begge i kongabøkene og krønikbøkene, tar leser du om profeten. Så tar vi leser profetene her, Isaias, profeten, så knappt leser vi Isaias om Isaias kom og sier et eller annet vi hentan hanta, og Jeremias, da jeg var utlagt, og Daniels bøk, så blir det blir så fløtja, kan man si. Men her på en måte kan du grøya fløtjene, og sier, vi skulle lese om kongasøvene, så er hun grøyast i kongabøkene, men nekva detaljer finner jeg at det er krønikbøk. Skulle lese om prestadom, Guds prestadom, hva det virker, så var det i krønikbøkene, men her leser vi også om kongen. Og skulle vi så lese om profetene på seg, så leser vi om profetene selv, men tar blandet inn i alt det hit øyne. Så vi fart på en måte en fløt, men da løser det der, så knappt løsner noe ting, og sier, det var det Isaias måtte vi. Det var det Joel måtte vi. Det er omstående at man profeterer under så, men det er også den profetiske fremtiden rettelig. Hade man någon väl som inte uppsätta så. Jag fann han också. Jag fann han tror jag. Ja, hon är ju så bögen så ja. Ja, jag ständ nog här allt. Jag plejer att upp kältnar men det är så körst. Ja, och så att det vi kälton det stort vi kälton nu har jag lyst också där om mig så här. Jag heter det unfolded drama och redemption Bergen John Scholz 8 den heter. Och som heter Alfred Edersheim och Götes Blomendor, han levde för cirka 2 år sedan och han skrev flera böcker om Jesus
Messias att han skulle komma. Han skriver om sövna Joshan, om kongarna och allt det där. Han är väldigt skilat ja, som gör det och känner allt det där från inside vita kan man säga. Han vet allt det där. Han skriver han och då jag läser han och läser ärar så sucker jag att ta citera han och han uppgöra kält va. Så det kvarst du min slash uppgöra kält då. Det vill uppgöra kält så här händer kält till och är från. Men jag är inte privat till bara tills man last och är så stort. Hade då en väl som inte när. Ska ta en liten paus så. Jag har flera planscher men jag hade tagit en liten paus nu.